Velkommen. Vi skal nå se hvordan vi kan finne funksjonsuttrykket til en graf når vi har oppgitt grafen. I dette eksempelet så har vi oppgitt flere grafer, og vi skal komme oss finne fram til funksjonsuttrykket. Hvis vi begynner med den blå grafen her sånn, så ser vi at den er en rett linje. Alle grafene her er rettlinjer, så de er lineære. Det betyr at de er på formen f av x er lik ax pluss b. Det gjelder alle sammen. A var stigningstallet, b var konstantleddet. Den blå grafen her, den skjærer y-aksen i punktet minus 1. Det betyr at B er minus 1. Skal vi se. Vi kan kalle den G av X. Da vet vi at B er minus 1. Fordi den skjærer y-aksen i minus 1. Så kan vi se når vi øker X med 1. Hvor mye stiger den da? Jo, da stiger den til helt opp hit. Så den går fra minus 1 til pluss 1 når x øker med 1. Det betyr at a er 2 fordi stigningstallet når x øker med 1, da går den 2 opp. Så funksjonsuttrykket til den blå funksjonen, det er da 2x minus 1. La oss se på den gule. Vi bruker samme resonemanget. Vi ser at den skjærer y-aksen i y lik 2. Og så kan vi se, vi kan kalle den også g av x. Da skjærer den y-aksen i y lik 2. Da betyr det at b er pluss 2. Og så kan vi se, når vi øker x med 1, hva skjer med den da? Jo, da går den fra 2 og ned til 0. Det betyr at den synker med 2. Det betyr at a er minus 2. Så g av x er minus 2x pluss 2. Det er funksjonsuttrykket til den. Så har vi en rosa graf, denne her, den skjærer y-aksen i y lik 0. Og da betyr at b-leddet, konstantleddet, er 0. Så det tar vi ikke med. Hvis vi øker x med 1, hvis vi går 1 bortover på x-aksen, og så ser vi hvor mye funksjonen øker eller minker da, så ser vi at den synker med 1. 1 bort, 1 ned. Så funksjonsuttrykket her, det er minus 1 ganger x. Fordi stigningstallet er minus 1 når x øker med 1. Så har vi en grønn graf her nede. Og den er litt rar, fordi at den ligger helt flatt. Men vi bruker samme resonemanget. Vi ser at den skjærer y-aksen i verdien minus 2. Det betyr at b er minus 2. Men når jeg øker x med 1, så går den verken opp eller ned. Den er helt flat, så den hverken stiger eller synker. Det betyr at stigningstallet er 0. Det betyr at vi får 0 ganger x minus 2, som er konstantleddet. Og dette her kan vi skrive på den måten her, fordi 0 ganger x er 0. Så funksjonsuttrykket til den grønne grafen,
Det minus 2. Den ligger på minus 2 hele tiden. Og slik bruker man kunnskapen om stigningstall og konstantledd til å komme fram til funksjonsuttrykket når vi kjenner grafen.